Should I trust someone or should I trust no one? Should I trust someone or should I trust no one? Should I trust someone or should I trust no one? Because what's supposed to be love often runs away to hide from the question, leaving only me to ask, why do I have this inside? Why do I have this inside? There is no answer. For det som inne I meg, det skriker høyt, uten lyd. Og så lenge ignoransen og uvitenheten rår, fortsetter jeg å skrike stille.
Mine følelser samler seg som slam i en stille dam, og alt jeg vil er å eksplodere. La slammet som har bygget seg opp over tid velte ut over dere. Velte ut over dere. For jeg er her. Jeg vil leve. Kjærlighet, respekt, alt hva dette gode livet har å gi. Og alt som tar og tar og tar, er stemmen som roper: du er HIV positiv. Du er HIV positiv. Du er HIV positiv. Positively HIV. Noen ganger skulle jeg ønske å slippe å høre dette. Og noen ganger skulle jeg ønske at andre ville lytte. Men aller mest av alt så håper, ønsker, ber jeg om at alle mine guder setter min sjel fri. Så jeg kan slippe angsten, frykten, HIV positiv gir. Jeg er her. Jeg vil leve. Jeg forbanner frykten. Jeg setter frykten fri. Hver dag lever jeg med det som er inne i meg. Hver dag lever jeg med det som er inne i meg. Og jeg spør deg, hva lever inne i deg? What's living inside of you?